I nord, i sør, i øst, i vest og nå på Hamar. Landsmøte, ta vel imot Trygve Slagsvold Vedum! Tusen takk. Hjertelig takk. Hjertelig takk. Da var det. Tusen hjertelig takk. Det er utrolig hyggelig å se så mye folk her, som vi på Ilseng pleier å, vi pleier å kalle Hamar forstaden til Ilseng. Så det er veldig, veldig trivelig at det er så mange som har tatt turen til mitt hjemmeområde. Og vi i Hedmark Senterpartiet, vi hadde sammen med Oppland Senterpartiet fylkesårsmøte her for noen uker siden. Og da diskuterte vi, vi hadde harde debatter, men så på kvelden da, så hadde vi dans på lørdagskvelden. Og det skal vi gjøre nå. I dag skal vi diskutere, i morgen skal vi diskutere, og så skal vi ha dans. Vi liker å danse i Senterpartiet. Vi liker å ha det hyggelig sammen. Og så når jeg danset da på denne her fylkesårsmøtet for 14 dager siden, så danset jeg med ei som sitter her i salen. Nå blir jeg sikkert litt overrasket når jeg trekker herfra. Og hun heter Anette Mustadslien. Vi skal ikke danse nå, Anette. Og hun er firmenningen min. Og når jeg drev å danse på det dansegulvet, det var kanskje en rar ting å begynne å tenke på, men jeg begynte å tenke på tippoldeforeldrene våre. Og hvilken enorm reise det hadde vært fra tippoldeforeldrene våre, som bodde på et enkelt karrig fjellbruk, med knallharde dager og masse slit fra morgen til kveld, til der vi danset rundt nå, noen generasjoner etterpå. Og derfor så er jeg, når jeg var der på dansegulvet, så tenkte jeg har lyst på å begynne å fortelle kanskje den historien i livet som kanskje har formet meg mest, både som person og som politiker. Og det er historien om, så jeg vil fortelle historien, det er historien om farfaren min, Trygve Vedum. Og Trygve Vedum, han måtte få seg arbeid. Han kom fra Gudbrandsdalen, men han måtte få seg arbeid. Og han fikk seg arbeid på en gard oppe i Valdres, og ble gardskar der. Det var veldig, veldig enkle kår. Lange arbeidsdager, mye slit, dårlig lønn, og ganske så fattigslig. I denne lille arbeiderstua som han bodde i, så bodde han sammen med tre andre familier. Og hadde en liten familie selv. Når han datteren hans ble 6 måneder gammel, så fikk hun lungebetennelse og døde. Egentlig av fattigdom. Men livet måtte gå videre. Du måtte bare jobbe, stå på, prøve å få dagen så godt som mulig til å møtes. Men da faren min ble 7, og Trygve Vedum og kona bodde på denne enkle arbeiderstua, så opplevde Trygve Vedum at kona ble dødssyk, og at hun døde. Og han ble alenefar, Trygve Vedum, når han hadde den 7 år gamle gutten. Og da var det ikke noen forsikringsordninger eller noen hjelpemidler eller etter han som stelte opp. Han hadde aleneansvar for denne gutten på 7 år. Men heldigvis da, for faren min og for Trygve Vedum, så fikk han hjelp av en dame som het Oline, som stelte opp og hjalp til og prøvde å få ting til å bli så bra som overhovedet mulig. Men når Trygve Vedum, noen år etterpå, så ble han dødssyk selv. Og da var faren min 12 år gammel. Og klart da ble Trygve Vedum veldig bekymret om hva skjer nå. Nå er jeg ferdig med
og miste livet også i. Og han tenkte han måtte skaffe for den mor, den der gutten. Og han spurte Oline om hun kunne tenke seg at det ansvaret for sønnen når han ble borte. Og hun svarte ja til det. Og noe av det siste da Trygve Vedum gjorde i livet var altså spørre sønnen sin, er det greit for deg at Oline blir mora di? Og faren min svarte ja. Og da på dødsleiet, der oppe i den fattigste lille arbeiderstua i Valdres, så gifta Trygve Vedum seg med Oline. Og det var det siste han opplevde. Og denne historien har egentlig preget livet mitt i veldig stor grad. Og far var jo heldig for at han fikk av Oline. Og hun gjorde det hun kunne for å klare å brødfø den lille familien. Hun hadde hjemmebakeri, prøvde å selge wienerbrød og kaker. Hun måtte flytte ut til arbeiderboligen, for han var ikke arbeidskar lenger. Men hun klarte det seg da. Hun hadde ganske enkle kår. Men heldigvis så fikk faren min utdannelse på lærerskole, og der traff han mora mi. Og de flyttet etter hvert til en gard som jeg bor på nå. Og jeg tror at den oppveksten og den starten på livet som faren min hadde, den formet også den oppveksten jeg hadde på den garden jeg bodde på. For vi begynte med arbeidstrening der, eller faren min begynte med arbeidstrening. Sånn at folk som hadde hatt det litt røft i starten av livet, skulle ha en sted og prøve å finne litt mening. Derfor var det mange med innvandrerbakgrunn hjemme som hadde syntes det var litt vanskelig å komme seg inn i det norske samfunnet. Derfor var det også ganske mange som var tidligere straffedømte, som var i sluttfasen av soning, folk som egentlig hadde det litt vanskelig. Og jeg har lyst på å fortelle om en av de som var veldig mye hjemme i oppveksten min. Han var en typisk gutt som ikke har blitt sett så mye, og som kanskje har blitt oversett mye i oppveksten, og som systemet egentlig hadde mistet trua på. Og han ble tilbudt uføretrygd. For det var på en måte ikke noe håp inn, så han kunne få en mottakerrolle. Men heldigvis, da, når han begynte på arbeidstreninga hjemme, så begynte han å bli litt sett. Men han var ikke så veldig flink til å stå på morgenen av gutten, for han hadde aldri blitt sett på noen måte. Så faren min reiste ofte og vekket han. Dag etter dag dro vekket av gutten. Og etter hvert så begynte han også å jobbe litt mer. Og han så hvor flink han var med alt som dura, alt som var av maskiner, alt som skapte lyd egentlig, var han interessert i. Men systemet hadde ikke gjort det sånn at han kunne få noe sertifikat. Og fra de kårene han kom, så var det å få sertifikat faktisk en ganske stor bøgg. Men det var litt flere som var hjemme på garen som så at de må hjelpe gutten å få et sertifikat. Og han fikk denne lappen. Og etter hvert så kom han seg i vanlig arbeid. Og nå har han jobbet i 15-20 år på en vanlig arbeidsplass. Betalt skatt, hatt ferie, har bidratt. Og når vi i Senterpartiet diskuterer NAV, eller når jeg diskuterer NAV, når det er sikkert Per Olav i salen her og sammen han, så er det sånn som han jeg ser foran meg. Det er guttene og jentene som var hjemme i oppveksten, som ikke hadde blitt sett, men som hadde blitt oversett. Som trengte at noen så dem, som ga dem en varm hånd, som løfta litt, var litt tålmodig, så hvilke talenter det egentlig var, sa gutta. Og når vi da diskuterer NAV-reformen med regjeringen, så er det derfor jeg er så mot den måten å tenke på. Når svaret i NAV-reformen er at det mer av kontakten skal gå gjennom skjerm. For det er ikke sånn at kontakten gjennom en kald dataskjerm kan erstatte møte mellom mennesker. Det står også at det mer av kontakten skal gå gjennom chat. Og det er ikke sånn at samtalen gjennom chatten kan erstatte samtalen over kaffekoppen. Og når det da... Ja. Og da når vi da blir kalt at vi er bakstreverske, for vi ikke forstår at svaret er å sentralisere NAV, så er jeg så grunnleggende uenig. For vi ønsker heller at det er de lokale medarbeiderne som skal få mer makt, få mer myndighet, som kan være med å løfte. Vi har ikke noen trua på de her store, sentraliserte spesialenhetene, langt borte fra hverdagen til den ene gutta eller den andre jenta, som trenger å bli sett. Og kjære venner, jeg er så overbevist om at store systemer gjør mennesker små. Og systemene bare vokser og vokser. Nærhet er ikke problemet, det er nærhet som er svaret.
Og hvis vi går tilbake til den her litt fattigslige arbeiderstua da, oppe i Valdres, der faren min måtte flytte ut fra da han var 12 år gammel. Det er bare én generasjon siden. Det er bare én generasjon siden. Tenk hvilken enorm reise vi har vært i som samfunn fra midten av 50-tallet til i dag. Der vi har bygget opp lokal helseberedskap rundt omkring i Norge. Både på politi, NAV-kontor. Vi har bygget opp et velferdssamfunn der vi har hatt en satsing fra Finnmark i nord til Agder i sør, fra Telemark i øst til Feie i vest. Vi har bygd landet. Og det har ikke kommet av seg selv, det har kommet gjennom politiske vedtak og politisk kamp. Det har vært en ambisjon at uansett hvor du bor, skal du ha en grunnleggende trygghet. Eller uansett hvilken bakgrunn du har, så skal du ha en grunnleggende sikkerhetsnett i samfunnet ditt. Bare tenk hva som har skjedd når det gjelder folketrygd, pensjon, stillingsvern, hvordan vi har løftet ulike grupper, uansett om du jobber med praktiske yrker eller teoretiske yrker. Det har vært et fellesskapsprosjekt, der vi som land har løftet hverandre. Og når vi er så kritiske til mange av de regjeringene sine prosjekter, er det at vi mener at det er små steg i andre retningen. At hver reform skaper litt større forskjeller, ikke mindre forskjeller. Og når jeg var på Senja på mandagskvelden, ikke mandagskvelden, mandagsdagen var jeg på Senja, det var hele dagen faktisk, så møtte jeg en liten familie. Og de hadde en gutt som heter Felix. Han var 1 år gammel. Han hadde alvorlige hjerteproblemer. Han var helt avhengig av å ha ambulansen i sitt nærmiljø. Og hvis han ikke hadde ambulansen der, så kunne han ikke bo der lenger. Mens nå da, i moderniseringen av sitt navn, så skulle man prøve å bygge opp mer robuste ambulansemiljøer. Og det var diskusjon at man skulle flytte den ambulansen 40-50 minutter lenger unna der Felix bodde. Og han faren var så fortvilet når han snakket med meg, at hvis det der skjer, så må vi flytte. Vi kan ikke bo her lenger. For gutten min kan dø hvis den ambulansen blir flyttet herifra. Og det er jo de kampene vi står i når vi diskuterer de ulike reformene. For poenget med politikken er å gjøre hverdagen bedre til folk. Om det er han Felix som jeg møtte i Senja, eller om det er det gamle ekteparet som jeg møtte i Valdres, som hadde opplevd at det hadde vært et innbrudd i huset deres, og det hadde tatt flere timer mens han ruset mannen var inne i huset før politiet kom. Det er et tilbakeskritt. Og det er ikke sånn vi vil ha det. Og da kan man kalle oss hva de vil, egentlig. Og jeg har lyst til å fortelle om en dame jeg kjenner veldig godt. Hun jobber på et vaskeri. Det var et offentlig vaskeri som lå nesten rett bort i gata her, i en nabokommune som er litt finere enn denne kommunen her, som heter Stange. Vi ønsker å være gode naboer fortsatt i Stange, og jobbe på det vaskeriet. Men så skulle man jo tenke at nei, jeg må prøve å modernisere. For det var gærent at man hadde for mange vaskerier, så man sentraliserte det vaskeriet, sånn at hun i stedet for å ha 10 minutters reisevei til jobb, fikk 1 time og 10 minutters reisevei til jobb. Og så hva skjer da? Jo, regjeringen sier, nei, det er så forferdelig at folk pendler langt på arbeid. Det er grusomt at folk pendler langt på arbeid, så vi skal kutte pendlerfradraget. Så hun har blitt tvunget til å kjøre 1 time lenger på jobb. Og så sier da regjeringen, og kaller det grønt skifte, nei, men hun skal i hvert fall ikke få skattefradrag for det. Dypt urettferdig. Det neste som skjer da i moderniseringen av sitt navn, det er at man skal privatisere dette vaskeriet. For det offentlige skal ikke drive med vaskeaktivitet. Det er ikke en offentlig oppgave. Det kan høres fint ut når du ser de fine slidene og fine powerpointene og glansepapirer. Men hva skjer for hun? Jo, hun mister den offentlige tjenestepensjonen sin. Før hadde hun en offentlig tjenestepensjon, nå er den borte. For det er for han som har kjøpt det, han må jo klare å tjene noen penger. Og det neste som skjer er at før så hadde de betalt frokostpause klokka 7:30 om morgenen, et kvarters tid, for de begynte så tidlig. Men for at hun skulle klare konkurransen, så fjernet hun den frokostpausen. Og hun må jobbe lenger. Og det er dette som i alt for mange sammenheng blir kalt modernisering og framskritt. Men er det en modernisering for den dama? At hun må reise 1 time lenger på jobb, hun mister pendlerfradraget, hun mister en offentlig tjenestepensjon, og hun må jobbe lenger hver dag.
Kjære venner, det er ikke et framskritt, det er et tilbakeskritt. Og når vi har jo litt, senest i Øystein-Vanger Aftenblad i dag, så er det en haug med merkelapper på Senterpartiet. Avsender statsminister Erna Solberg. Og det har vi jo blitt vant til, at det er mye merkelapper på oss. Men jeg skal ta en liten sånn merkelappsreise. I 2015 så var vi så enormt bakstreverske. Og vi hørte det hele valgkampen. Nei, jo bakstrever så gammeldags dere Senterpartiet er. Nei, jo bakstreversk det er å stå opp for at folk selv skal bestemme hvilken kommune de skal bo i. At vi har tro på at det er klokt at du har også små kommuner, skal du ha gode skolehjem og gode sykehjem nært der folk bor. Det var en bakstreversk tanke. Eller hvor bakstreversk det var når vi sa at nærpolitireformen, som ble vedtatt i 2015, kom til å føre til sentralisering. Vi måtte forstå at det var mer robuste enheter som var svaret. Nei, for en bakstreversk gjeng. Eller når vi diskuterte med Sylvi Listhaug, som da var landbruks- og matminister, og sa at du skulle fjerne hele konsesjonsloven, at det skulle være helt det samme hvem som eide norsk jord og norsk skog. Makan til bakstreversk gjeng, som mente at det var viktig å sikre det eierskapet, nasjonalt og lokalt. Men det som vi kan glede oss over, venner, det er at det er vi som ble stemplet som bakstreversk hele valgkampen 2015, det var vi som vant det valget. Det var vi som gikk fram med nesten 40 000 velgere. Og så var det 2017 da. 2017. Hva var det som skjedde da? I 2015 var vi bakstreverske, og i 2017 var populist. For populisme! I all verden skal dere begynne å høre på folk i kommunene. Skal dere til og med reversere noe av den tvangen vi har gjort? Makan til populist! Eller når det var diskusjon om politireformen, og vi sa at det blir jo lagt der 120 tjenestesteder. Det blir jo dårligere tjenester, det blir jo ikke bedre tjenester. Det blir jo ikke bedre hverdagen til folk. Populisme. Og påpeke noe sånn. Eller når vi sa i den valgkampen at vi mener at det var uklokt vi å foreslå å selge ut Kongsberg-gruppen eller flytoget, at vi ikke sikrer viktige nasjonale selskaper på nasjonale hender, at vi må ha en nasjonal strategi for å sikre vårt eierskap. Da var det populisme. Og da skjønner du neste poeng. Hva var det som skjedde i 2017? Jo, vi, de bakstreverske populistene. Vi, de bakstreverske populistene. Vi gikk fram med nesten 150 000 stemmer, og vi var valgets klare vinner. Og så nå da, etter jul i år, så var det store demonstrasjonstog foran Stortinget. Med over 10 000 mennesker som møtte opp, og hovedparolen var at regjeringen måtte gjennomføre Stortingets vedtatte politikk i rovdyrpolitikken. Det var hovedparolen. Regjeringen må gjennomføre Stortingets vedtatte politikk. Og så sa jeg da, ja det er jeg egentlig enig i. Jeg er egentlig enig at regjeringen vil gjennomføre den politikken. Jeg er egentlig enig at de bør høre på de her regionale rovviltnemndene. Og da var det Erna, det likte jeg ikke. Så da sa til Dagblad, kynisme! Makan til kynisk fyr! Som mener at de skal begynne å høre på folk, Agit. Og begynne å høre på folk som har rovdyrproblematikken tett på kroppen. Eller når vi begynte å diskutere tvangssammenslåing av fylker, og vi sa i Senterpartiet at vi må da høre på de 87% i Finnmark som sa nei til tvang. Er ikke det det er lurt? Nei, det var kynisk. Fytterakkeren for kynisme, og begynne å lytte på dem. Eller når vi påpekte det, at 80% av de som svarte på en undersøkelse i politiet, selv sa at beredskapen enten hadde blitt dårligere, og i hvert fall ikke bedre. Nei, fytti, at vi kan påpeke sånn.
Eller at vi nå i det siste tida har påpekt at vi syns det er uklokt at man splitter opp sånn som norske statsbaner og kaller det Vy. Og at man selger ut selskap etter selskap. Eller at vi hadde diskusjon om NorthConnect som vi hadde i vinter. At vi mente at vi skulle bruke krafta som produseres i Norge til å bygge norsk industri, norske arbeidsplasser. At vi skal, når vi har store norske naturinngrep, så burde vi også bygge verdiskapning her. Da var det plutselig kynisme. Men kjære Erna Solberg, hvis du ser på nå, og kjære Høyre, hvis du ser på nå, kall oss hva dere vil. Vi mener det vi mener uansett. Og vi mener det er grunnleggende feil å føre en politikk der man ikke lytter på folk som bor rundt omkring i Norge og stempler som bakstreversk. Vi mener det er grunnleggende feil at man ikke styrker den lokale beredskapen, og når vi påpekker det, så kalles det populisme. Og vi er bare uenig at det er et kynisk standpunkt at du skal lytte på folk i rådgiverpolitikken. Men når det er så tydelige ord, da, så må dere begynne å tørre å møte oss til debatt, kjære regjering. For når vi skulle begynne å diskutere passentralisering etter jul, så var det helt umulig for Tor Mikkel Wara, som da var justisminister, å møte meg til debatt. Hadde aldri tid å diskutere konsekvensene av politikken. Eller Siv Jensen, som er finansminister. Og vi skulle diskutere innstrammingen av skatteordninger for vanlige arbeidsfolk. Hun hadde ikke mulighet, og det var ingen andre, hverken i Høyre, FRP eller Venstre, som hadde mulighet til å stille opp på debatt. Og hvis dere er så frimodige at dere vil bruke stemplinger som verktøy, sånn som Assens har gjort i dag, så må dere i hvert fall tørre å møte oss i debatt. Da må dere bli med, Erna Solberg, til Finnmark og så si hvorfor det er et så bakstreversk standpunkt at vi skal lytte på Finnmarks befolkning, når 87% sier nei. Eller du må bare bli med, da. Til dere ektepare oppe i Valdres som opplevde at ikke politikk kom, og si hvorfor er det så populisme å påpeke at det er feil. Eller han der gutten Felix på Senja som sa at, og familien som da sa at de måtte flytte hvis den ambulansen ble borte derfra. Eller vi trenger ikke å dra til Finnmark eller til Nord-Norge hvis det er for krevende for dere. Vi kan dra til lokalen i Nydalen, og så kan vi diskutere med de ansatte i jernbanen og høre hvorfor regjeringen synes det er så klokt at de som vasker toget skal miste tjenestepensjon, at man skal splitte opp den type statsselskap og kalle det Vy og annet tull. Vi møter deg til debatt, Erna Solberg, når som helst, hvor som helst, og la oss diskutere sak og ikke stemplingene. Sist gangen det var landsmøte her på Hamar, så satt jeg mye oppå der. Da var jeg 14 år, og så var jeg hjelpegutt i kiosken. Og jeg liksom bidro med mitt, da. Alt jeg kunne. Og alle skal bidra på sitt, til sitt i laget. Og da etter landsmøtet i 93, det var imot midt i EU-kampen. Og takket være den der felles innsatsen som vi som lag gjorde da, der mange bidro, om det var 14-åringen eller om det var partilederen, alle gjorde sitt, så klarte senterbevegelsen sammen med andre bevegelser å sørge for at vi i år kan feire at det er 25 år siden at Norge sa nei til EU. Og takket være det, så kan vi styre vår egen fiskeripolitikk. Takket være det kan vi styre vår egen landbrukspolitikk, vår egen politikk for næringsmiddelindustrien. Vi kan ha en kontroll over norske naturressurser, vi kan ha en egen utenrikspolitikk og ha egen valuta. En enorm seier som de folkelige bevegelsene klarte i 93 og 94. Men da som nå opplevde vi stemplingene.
For det kommer stempling når det er reelle interesser som står på spill. Og det er det det også gjør i dag. Det er reell interessekamp, for politikk er verdikamp og interessekamp. Og når jeg ble valgt som partileder i 2014, så var det kanskje det mange husker, var at jeg løftet kaffekoppen. Men det siste jeg sa, da vi skulle gå hver til oss, så sa jeg, jeg klarer ikke dette alene, men vi klarer det sammen. Jeg klarer ikke dette alene, men vi klarer det sammen. Og noe av det hyggeligste som har skjedd i dette partiet, er at vi blir flere og flere sammen. 2014 hadde vi som parti medlemsvekst. Flere kom på laget. I 2015 hadde vi medlemsvekst. I 2016 hadde vi medlemsvekst. I 2017 hadde vi medlemsvekst. I 2018 hadde vi medlemsvekst. Vi er det eneste partiet i Norge som har hatt medlemsvekst 5 år på rad. Og hittil i år, det har nesten vært en liten drøm. Jeg tar meg litt tid hvis jeg får lov. For det både hver mandag har det meldt seg inn 29 medlemmer, over 29 medlemmer. Hver tirsdag har det meldt seg inn over 29 medlemmer. Hver onsdag har det meldt seg inn over 29 medlemmer. Hver torsdag, hver fredag, hver lørdag, hver søndag. Hver dag hittil i år har vi fått over 29 medlemmer. Det er fantastisk. Og se rundt dere i salen. Jeg kan jo mimre litt fra 93, som hjelpegutt. Men se det rundt dere i salen nå. Og det er en glede for meg å kunne ønske velkommen til Senterpartiets største landsmøte i vår historie. Men verktøyet, altså det å få medlemmer, det å få en folk, det handler om at man skal da få nye ideer, at man skal være et verktøy, og få til ting. I stortingsvalget i 2017, så var hovedtenkningen vår at vi skulle reise rundt, møte folk, snakke, men også lytte. Valgkamp skal være toveiskommunikasjon. Det må du også huske på i kommunevalget lokalt. Det er ikke dere som skal reise ut og fortelle. Man har ett øre og to ører og en munn. Da kunne det bli tatt i faktafeil. Og det er faktisk helt usant. For valgkamp er jo noe av det fineste egentlig i demokratiet vårt. Alle de her 10.000-vis av kaffekoppene. Og i det valgkampen i 2017 så var vi veldig tydelige på hva vi ønsket. At vi ønsket å ha tjenester nær folk, at vi skulle utvikle hele Norge, at vi skulle ha nasjonalt eierskap, at vi skulle bruke politikken til å utjevne forskjeller, ikke forsterke forskjeller. Og takket være at det var mange som gjorde litt, så fikk vi mandat i Finnmark, i Troms, i Østfold, i Akershus og i Telemark, i 5 nye fylker. Og vi fikk 2 mandater i Hordaland, i Oppland, i Hedmark og i Nordland. Og for første gang i partiets 99-årige historie, så ble vi størst i et fylke. Dere har vist vei, Sogn og Fjordane. Gratulerer. Men jeg liker det, når jeg tenker på Senterpartiet, så tenker jeg litt på som Askeladden i norsk politikk. At det er litt sånn her, som folk humrer litt av, ler litt av. Tenk hva slags raringer er denne gjengen der, da. Og når vi hadde landsmøte i Haugesund, så sa vi for første gang offentlig at vi har som mål å bli større enn FRP, vi. Det er som mål å bli en av Norges 3 store partier. Da hadde vi rundt 5,5% oppslutning på meningsmålingen når vi sa det. Og det var ganske mye humring egentlig, akkurat som Askeladden. Men så har vi satt samme strategien. Vi har gått rundt med ryggsekken. Vi har også snakket med denne krokbøyde dama med lang nese. Og i sum har vi fått utrolig mye innspill og tilbakemeldinger.
Og det gjennom den kontakten jeg nesten sikker på at vi vokser. Og det utrolig artig at vi nå, 4 år etter, når vi samlet her, kan si at i februar 2019 og i mars 2019, så Senterpartiet på målingene et av Norges 3 store partier. Men oppslutning er jo ikke et mål i seg selv, det er jo et middel. Senterpartiet er ikke et mål i seg selv, det er et middel. Og når vi løftet fram den visjonen i 2015, så var det fordi at vi var så sikre på at det var så mange som ikke ønsket den sentraliseringspolitikken som Høyre og FRP stod for. At de ønsket en annen kurs for Norge. Det er jo derfor vi skal gå fram, for vi skal ha en annen retning. Og det som vi har klart det siste året, at vi nå har lister i så å si absolutt alle kommuner fra Nordkapp, i nord til Lindesnes i sør. Vi har startet lag på Feie, på Værøy, på sted etter sted. Og sammen, kjære venner, så vi så sterke at vi landsmøtet her i 1993, det var startskuddet på det året vi gjorde det beste stortingsvalget i partiets historie. I år så har jeg ett mål. Vi skal gjøre det beste kommunevalget og lokalvalget i partiets historie. I 1993 så var jo, og i EU-kampen i 1994 så var jo mye av diskusjon om nasjonalt eierskap. Hvordan skal vi bruke naturressursene våre? Og når vi her, og det har vært mye snakk om gæren siden av Mjøsa og rett siden av Mjøsa i stad, så på feil siden av Mjøsa, altså på Oppland-sida, de har fin utsikt da. Det skal de ha. Der bodde en av de største, min viktigste politikerne i norsk politisk historie. Han het Johan Castberg. Han den han kanskje ble husket mest for, det de Castbergske barnelover. Det de eneste norske politiske dokumentet som på UNESCOs liste. På grunn av at det har hatt så stor betydning. Det dokumentet og den barneloven handlet om at den som var biologisk far skulle ta ansvar for ungen. Det var et enormt framskritt i 1916. I dag høres det ut som en selvfølge. Det burde vært en selvfølge da, men det klarte Castberg å få på plass. Men hvis du går akkurat i året etter 1905, så var det en kjempebekymring i Norge fordi at det norske fossefall, norske naturressurser, blir kjøpt opp av ikke minst fransk kapital. Og noen da, med Castberg i spissen fant ut at her må vi gjøre noen lovmessige grep. Og de fikk på plass det som vi i dag kaller konsesjonslovene. Den første lovverket kom i 1906. Hva kalte Høyre det da, datidens Høyre? Panikklovene. Det var panikklovene det Arbeiderdemokraterne og Venstre klarte å få på plass da. Det var en panisk handling. Og hvis du da ser i samtid nå, hva har vært diskusjonen nå? I forrige stortingsperiode så ønsket Høyre FRP å fjerne hele det konsesjonslovverket som sikrer nasjonalt eierskap og lokal verdiskapning. Ikke deler av det, men hele. Og så når vi diskuterte det med Høyre, så er det noe problem i dag, Vedum. Det er ingen som vil kjøpe norsk jord og norsk skog. Markedet ordner dette helt fint. Men bare hvis du tar i min hjembygd Romedal, som ligger 1,5 mil herfra, så er det en kinesisk mangemilliardær der som har prøvd å kjøpe eiendommer. Han har klart å kjøpe en 20-30 mål. Heldigvis har han ikke klart å kjøpe mer. For vi må jo tenke i generasjonsperspektiv som politikere. Tror vi det lurt å endre lovverket sånn at vi selger ut de naturressursene nå, når Norge på sitt aller rikeste, eller tror vi det feil? Jeg tror det lurt det som generasjonene før oss har gjort, at man har hatt et lovverk som på punkt 1 sikrer nasjonalt eierskap til vannkraften, gjorde det til jordressursene, til skogressursene, som gjorde det på fiskeripolitikken, at vi skulle ha en nasjonal politikk på fiskeripolitikken, som skulle gi både lokal verdiskapning og nasjonal kontroll, eller på olje- og gasspolitikken på 70-tallet. Og man bygde opp en industri med bakgrunn de naturressursene vi hadde. Det har vært en veldig viktig strategi for å bygge Norge som land. Og det den debatten vi også har stått i vinter, når vi har diskutert NorthConnect. Skal vi bruke naturressursene til å bygge Norge,
Bygge industriarbeidsplasser her, lage lange verdikjeder her, eller skal vi bare selge det ut? Og jeg er så sikker på at vår tenkning, vår strategi om både nasjonal kontroll på naturressursene, og at vi skal bruke naturressursene til å bygge industri, verdiskapning og arbeidsplasser her, det er den rette strategien, og det er den beste verdien vi kan gi til de som kommer etter oss. Og det andre som da kom i det konsesjonslovene var at man også skulle få lokal verdiskapning. Og hvis du drar etter kysten vår, så ser du hvilken enorm betydning det har vært at man har hatt en sånn strategi når det gjelder fiskeripolitikken. Helt ekstremt viktig. Du ser det på olje- og gasspolitikken nå, hvor det har blitt lagt anlegg etter hele kysten vår, fordi at man hadde en tenkning om at man skulle la mange bli løftet av de naturressursene vi hadde. Og da, egentlig mange kommunepolitikere her er nok ikke klar over det, men takket være Kasper da, så har dere konsesjonskraft og inntekter i kommunekassa hvert år, som bidrar til å kunne ha litt bedre skole, ha litt bedre sykehjem, ha litt bedre grunnleggende tjenester i din kommune. Og ideen har jo vært at det er de kommunene som har naturressurser og som setter av areal, skal også få glede av at de gjør det. Det har regjeringen i flere runder de siste årene prøvd å svekke, at mer skal komme til staten, mindre til kommunen. Mens vi mener det motsatte, at de skal beholde de verdiene i lokalsamfunnet. Et godt prinsipp. Og når vi skal diskutere det dokumentet om nasjonal verdiskapning i morgen, så handler det nettopp om det. Hvordan kan vi bruke naturressursen til å skape verdiskapning i landet? Og vi kommer også til å ha en diskusjon om en ny statsskatt for oppdrettsnæringen. Der finansminister Siv Jensen ønsker at den skal dra mer av inntekten fra oppdrettsnæringen til Oslo, og til Finansdepartementet, og så dele ut igjen, så mener vi at de inntektene bør være igjen i Finnmark, i Troms, i Nordland, i Hordaland, i Sogn og Fjordane, etter hele kysten vår, for det er der verdiene faktisk skapes. Nå vil jeg hjemme en tur til kjøkkenbordet mitt. Ikke helt bokstavlig, da. Men hjemme på kjøkkenbordet så står det på veggen: du skal behandle jorda som om du skal leve evig. Det er malt på veggen. Og noe av tradisjonen i Norge, en ting er jo hvem som eier, men det er også hvordan vi skal bruke naturen. Og den tradisjonen vi i Senterpartiet står i er jo en forvaltertradisjon. Et av de fineste slagordene i vår historie, synes jeg, var at vekst er ikke å forbruke mer, men å forvalte bedre. Og at vi skal da ikke være en betrakter av naturen, men vi skal ta aktiv del i naturen. Og der krasjer vårt syn i mange miljødebatter, for vi har denne langsiktige forvaltningstenkningen i stedet for det ensidige vernet. Ta skogpolitikken. Takket være tidligere generasjoners arbeid, så binder skogen nå ca. 50% av det årlige CO2-utslippet, eller klimagassutslippet. For det bindes hvert år. Takket være at skogen står der og gjør jobben for oss. Og at noen planta, gjødsla, hogg, forvalta skogen på en aktiv måte for en generasjon siden. Men nå, hva er det som er feil med å skje nå? Jo, opptak av CO2 i skog faller litt hvert år. På grunn av en mindre aktiv skogpolitikk. Ifølge statens egne tall, så vil opptak av CO2 i skog falle med 5 millioner tonn fra 2010 til 2030. Jeg synes sånne tall som 5 millioner tonn sånn er vanskelig å forholde seg til. Men hvis vi kan ta en sammenlignbar størrelse, da, så er samlet utbytt fra norsk personbilpark 4,8 millioner tonn årlig. Så bare det reduserte opptak av CO2 i skog, på grunn av at vi gjør for lite tiltak, er større enn samlet utslipp fra norsk bilpark. Og det er da vi reagerer så kraftig i møte med regjeringen, at man glemmer de viktigste klimagrepene. Hvorfor gjør man ikke en aktiv skogpolitikk? Hvorfor planter man ikke mer? Hvorfor gjødsler man ikke mer? Hvorfor skaper det ikke lenger verdikjeder med bakgrunnen i skogen? Når det kan være den mest effektive klimamotoren av alle? Nei, det gjør man ikke. Ja. Nei, det gjør man ikke, men for å vise symbolsk handlekraft, så sier vi at vi skal bare verne 10% av skogen. Uten utredninger, uten noe konsekvenstenkning.
Og når vi da har sett den diskusjonen vi i Senterpartiet har stått i, så har vi vært veldig kritisk til en del av de grepene regjeringen har gjort. For eksempel det jeg var innom i stad. Når man selger ut at det er et kjempestort klimatiltak, at de som pendler langt på jobb skal betale mer skatt, det er grønnvasking. At han ønsker bare at vanlige arbeidsfolk skal betale mer skatt, og så sier man at det er klima. Fordi arbeidsfolka, den pendler den veien uansett. Bare at de skal straffes litt mer for at de bor langt unna arbeidsplassen sin. Vi er imot den type politikk. Eller man øker elavgiften, og så sier man at det er klimatiltak, men så er det bare for å få inn penger, for å få budsjettet til å gå opp. Det er en misbruk av ordet klima. Eller sånn som det var før jul, når man økte avgiftene på drosjenæringen, for eksempel en Volkswagen Caravelle som skal kjøre rullestolbrukere, med over 200 000 kroner fra 31. desember til 1. januar. Og det er ikke mulig å få tak en annen den type handicap-taxi. Og så kaller han det grønn skifte. Det er symbolpolitikk, og det er ekstremt ødeleggende for alle oss som ønsker å ha en praktisk jordnær klimapolitikk som faktisk virker. Det ene er jo skogen, som har den, det er jo, skogen er jo gullet. Men ta et annet tiltak da. CO2-fond for næringstransporten. Som næringslivet selv roper etter å komme på plass. For det var så veldig godt når vi satt i regjering, så hadde vi et NOx-fond for næringslivet, som fikk ned NOx-utslippet. Nå ønsker vi et CO2-fond for næringslivet for å få ned CO2-utslippet. Det ene grepet har blitt beregnet til at det kunne redusere CO2-utslippet med 2 millioner tonn. Effektivt, målrettet, det virker. Men nei, det gjør ikke regjeringen. Det blir bare skyvd ut i tid. Men, men det de selger ut som et kjempeviktig klimagrep, det er å forby produksjon av mat på myr. Det er plutselig et klimagrep. Og det skal være lov å bygge motorvei på myr. Det ligger folk... folk trykker på meg når jeg sier det, men det er faktisk sant. Det skal være lov til å bygge motorvei på myr. Det skal være lov til å bygge kjøpesenter på myr. Det eneste som ikke skal være lov, det er å produsere mat på myr. Og det når vi vet at en av de store problemene hvis klimaendringene faktisk slår til, er jo verdens evne til å produsere mat. Og den type symbolpolitikk, det er ødeleggende. Så vi, når vi skal diskutere klimapolitikk på søndagen, så må vi få til de konkrete, gode grepa som virker som CO2-fond for næringstransporten, som mer satsing på skog, som CO2-fangst og lagring på norsk sokkel, som virkelig kan være en av de store motorene. Og det er da klimapolitikken virker. Ikke sånn som det er nå. Og jeg skal ta et eksempel. Naboen min, Helen, hun har jobbet som renholder på Hamar sykehus. Og kjører en ganske så gammel bil. Hun lever ganske nøkternt. Hun har et helt fint liv. Men det er ikke mye alpeferier, helgeshopping i London, eller den type dekadense. Men i debatten, og i de tiltakene regjeringen gjør, så er det sånne som husen får økte avgifter, og får stramme inn sin livsreim. Og så skal jeg ta en annen i min vennekrets. Også en veldig hyggelig fyr. Jeg håper nesten ikke at han ser på nå. Han er veldig hyggelig. Men han har noen ganger over tosiffra inntekt i millionbeløp. Og jeg har sett i avisa. Og han har selvfølgelig råd til å kjøpe seg en Tesla X. Og på den Tesla X'en så er det ikke årsavgift. Han slipper bompenger. Og null avgifter på det. Vi har støttet den elbilpolitikken. Bare for å ha sagt det. Vi har støttet omstillingen av bilparken. Vi mener det er rett. Men det vi mener er så grunnleggende feil, er at vi skal straffe sånn som Helen som ikke har råd til å kjøpe seg en ny bil. At de skal bli stemplet som miljøsynderne, for det er ikke de som er miljøsynderne, det er de som er miljøheltene, mens det er de her som har god nok råd til å kjøpe Tesla og ha en dekadent livsstil som er miljøheltene. Hvis det blir klimapolitikken, så bommer klimapolitikken fullstendig. Og landsmøte, vi kan og vi vil aldri
å akseptere at det de som har lavest inntekt, som har dårligst råd, som skal ta den største regningen i omstillingen av Norge, og det det som regjeringens politikk, og den fullstendig feilslått. Jeg har lyst på å gå tilbake til litt der jeg startet, til farfaren min, han Trygve Vedum. Og når han tenker på det samfunnet som Trygve Vedum døde fra, i denne fattige arbeiderstua i Valdres, med de forskjellene som var, og hvor mye av den nøden som var, til Trygve Vedum i dag, da, i 2019, og det samfunnet jeg er så heldig å leve i. Det er så enorm forskjell. Det har vært noen sånn voldsomme framskritt for Norge som land. Og politikk er jo verdikamp og interessekamp. Og vi blir ofte spurt av regjeringen i diskusjoner, ja, hva er alternativet deres da? Hva er det dere er imot? Hva er alternativet? Akkurat som i EU-kampen i 94, så ble det utrettet for, ja, hva er alternativet? Deres alternativ. Alternativet våres i 94 til norsk EU-medlemskap, det var at vi skulle styre Norge selv. Det var alternativet. Det var et også godt alternativ. Alternativet nå, at vi skal sentralisere politiet, det at vi skal styrke det lokale politiet rundt omkring i hele Norge. Alternativet til at de som bor på Ytterskjenia skal oppleve at ambulansen blir borte, er at vi skal styrke ambulansen på Ytterskjenia. Ambulansen, alternativet til at vi skal tvangssammenslå fylker, er at vi skal begynne å lytte på folk. Alternativet til at vi skal overkjøre folk i rovdyrepolitikken, er at vi faktisk skal begynne å lytte til de som kjenner det på kroppen. Alternativet til å kutte i pendlerfradrag, er å styrke pendlerfradraget. Alternativet til å gi mer skatt til brakke, de som bor på brakkerigg, til sjøfolka, er at de folka skal få mindre skatt. Alternativet til at vi skal øke avgiftene for de mange, er at vi skal ha litt mer skatt til de som har mest fra før. Alternativet til at vi skal bygge ned velferdssamfunnet rundt omkring i Norge, er at vi skal bygge det opp. Alternativet til en politikk for større forskjeller, er en politikk for mindre forskjeller. Og kjære venner, alternativet til Høyre og FRP's sentraliserings- og forskjellspolitikk, det er Senterpartiets politikk, en politikk for tjenester nær folk, der vi ser hele Norge. Takk skal du ha, Vilde.